Hei igjen, og hjertelig velkommen til mamma-bloggen, alle dere fine, fine mennesker der ute. Jeg liker å jobbe med mennesker og gi av meg selv. I helgen så jobber jeg mye oppe på et sånt anstalt, rett oppe i Lia her. Det er sånn åpen soning. Der oppe så kaller de meg for Gjedda. Jeg trodde jo det var på grunn av at jeg ikke kunne ordentlig norsk å si Hedda. Men så var det noen som sa at det hadde noe med stor kapasitet i gap å gjøre. Men jeg kan jo ikke sånn biografi, så jeg vet jo ikke hvordan en slik fisk ser ut. I dag så har jeg vært ute og testet ammekaféer. Jeg synes liksom jeg måtte gjøre det før jeg sluttet. Så nå skal dere få se hvem jeg har kåret til byens beste ammekafé. Koko nomo nomo patte. Ja, var det ikke det han hyggelige mannen sa i morges når han vekket mamma? Husker du han? Bobo digi da da da. Jeg skjønte ikke en dritt han sa heller. Ikke tenk så mye på det. En god ammekafé må vise at den tar hensyn til oss mødre. Derfor legger jeg vekt på god barneparkering. Her er det ikke plass til en dritt. Så det er åpenbart at denne kaféen er drevet av en mann. Han er sikkert homofil og steril. Han er sikkert sånn som kommer i mål på bare et minutt eller noe. Terningkast 1. Innsyn er også viktig, for selv om mange lier at menn sender lange blikk, så er det greit å få litt fred når ungen skal ha mat. Her på Café 2 er det fine forhold for høyrepuppen, mens den venstre, den blir veldig fort helt blotta, og jeg hater når det skjer. Så ikke dra hit hvis ungen er veldig sulten. Takk. Jeg pleier alltid og bestille en skål med varmt vann til babymaten. Og det er ofte en god test på hvor mamma-vennlig betjeningen er. For det er mange som sliter med å finne riktig mengde med vann. Ja. Alt for mye vann, og da må jeg gå ut og helle ut alt sammen, forlade Bobo, så og forlade Bobo, og da risikerer jeg at hun blir kidnappet. Med andre ord, møkkakafé, terningkast 1. Da er jeg på min favorittkafé, Café 3 på Frogner. Her føler jeg meg virkelig hjemme. Og som dere hører, så er det fin akustikk her. Ikke for mye klang. Og det betyr at du kan fortelle venninnene dine om ungens utvikling uten å bruke for mye stemme. Ja. Også er betjeningen veldig mamma-vennlig. De kaster gjerne ut alle sånne som plager oss mødre. Kaster ut lusere, liksom. Stikk og plag noen andre. Serri, liksom. Og som kronen på verket, når du får regninger, så legger de med en komplementary puppepad. Jeg blir... Ja, kan jeg få regninger, ja. Tusen takk. Jeg blir nesten litt rørt. Det er helt klart terningkast 6. Da vet dere hvor dere skal dra, dere fine, fine mennesker. Vi ses i morgen, da skal jeg snakke om stygge bebiser. For husk selv om at ungen din ikke er like søt som Bobo, så trenger den masse kjærlighet.